Okay. Skal dere skli to begge to, Camilla? Nei, ikke med den. Det er farlig, hva? Vil du ha den? Inn, og inn, og jeg må ikke skli til den, sier jeg. Å. Kom, Nack. Camilla, se på. Løfte, løfte, løfte foten, Camilla. Må holde fast, Camilla. Hold fast, hold fast, hold fast. Okay, are you clear? Yeah.
Mariho, lafas! Ganun pa rin siya kasi. Okay, come forward. Okay. Five, ready? Ready, go! Ah, Ganser? And we're done today. So, ba't na naman kami?